Denne fryktinngytende videoen viser en hvithai som går til angrep på en gruppe turister utenfor den meksikanske øya Guadalupe i Stillehavet. Hvithaien setter fast hodet i buret hvor fire dykkere oppholder seg. Det enorme dyret prøver å komme seg løs, men etter 25 minutter skal haien ha blødd ihjel. Et annet klipp skal vise samme hai livløs på vei ned i dypet. Det var den meksikanske miljøverneren Arturo Allende som lastet opp videoen på sosiale medier. Allende kritiserer dykkeselskapet og mener de bør ta på seg skylda for hvithaiens død. Dykkeselskapet har beklaget hendelsen og legger samtidig til at haien var uvanlig aggressiv ifølge Newsweek.